nåde være med dere, og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Vi ønsker hverandre vel møtt til en kort morgengudstjeneste her fra Sagene kirke mandag morgen. Dagens tekst leser vi fra Lukas evangeliet kapittel 7. Kort tid etter ga Jesus seg på vei til en by som het Nain. Disiplene og en stor folkemengde dro sammen med ham. Da han nærmet seg byporten, ble en død båret ut til graven. Han var sin mors eneste sønn, og hun var enke. Sammen med henne kom et stort følge fra byen. Da Herren fikk se enken, fikk han inderlig medfølelse med henne, og sa, «Gråt ikke!» Så gikk han bort og la hånden på båren. De som bar den stanset, og han sa, «Du, unge mann, jeg sier deg, stå opp!» Da satte den døde seg opp og begynte å tale, og Jesus ga han til moren. Alle ble grepet av ærefrykt, og de lovpriste Gud. «En stor profet er oppreist blant oss», sa de. «Gud har gjestet sitt folk.» Dette ordet om han spredte seg i hele Judea og området omkring. Slik står det skrevet. La oss be. Gud, all godhets giver, lær oss å dele så ingen må mangle, og invitere inn så ingen må stå utenfor. Vis oss på ny at vi alle er dine skapninger og elskede barn. Alt og alle er i dine hender, Gud. La oss tenne lys og i stillhet legge fram for Gud det hver og en av oss har på hjertet. La oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. La oss avslutte med å synge salmeverset «Din kjærlighet jeg dag, natt og dag med frydesang skal prise».